med Guiding Light 5 minutter over 9 denne fredagsformiddagen nå i finværet. Så lenge det varer skal skyen her til, det skal være regn, men det gjør ikke så mye når man har en sånn en helg i vente. Vetle, om morgenen nå er det film det meste har ventet på, det er kampen i morgen mellom Liverpool og Tottenham i Champions League, for det skal vi komme tilbake til. Men i løpet av uka som har vært nå, så er det så mye å ta tag i. Vi kan jo starte da først med tennis, har du fått med Nick Kasper ut? Nei, ikke faktisk. Fortell. Nei, han er videre i French Open og har jo slått italienske Maurizio Bartini i andre runde i French Open. Og nå møter han selveste symbolet av tennis. Kanskje tidens beste tennisspiller, kanskje en av verdens tidens beste idrettsutøver, Roger Federer. I dag så er det ventet at kampen begynner rundt 1:30. Kampen vises på TV Norge, og nå skal man ikke drømme for mye, men en seier der, så er det kanskje tidens norske idrettsprestasjon hvis han slår selveste Roger Federer. Det har også vært Europa League. Ja, Europa League-finale på onsdag mellom Chelsea og Arsenal. Sitter igjen med en følelse at Chelsea vant 4-1, og selvfølgelig kjekt det for Chelsea og Eden Hazard, som nå sikkert har spilt sin siste kamp for Chelsea, men spiller kampen i Baku, dårlig stemning, veldig lite intim med stadion, du satt jo 30-40 meter fra banen for de som satt der, det var dårlig kamp. Det så ut som en sånn kjedelig treningskamp i juli, så at de spilte finalen der, det synes jeg var forferdelig trist, for det var ikke mye som vittner om en Europacup-finale, men så kan det betyde i hvert fall. Det er ikke mange måneder siden Aserbajdsjan møtte Færøyene med den banen der. Ja. Så det sier litt om hva banen dette er. Vi må jo ta med oss Maurizio Sarri som vant sin første titel. Han er jo bankmann og starter med å trene i italiensk 4. divisjon, og han har bygd seg opp. Og det var godt å se han feire med en sigar på banen etter han fikk sin første titel. Ellers har TV2 kjøpt Afrikamesterskapet, det er kult. Da har jeg tidligere gått på Eurosport, nå skal TV2 vise den i sommer. Ravel Morrison, han har du hørt mye bra i dårlig om. Blant annet at Sir Alex Ferguson tok bort både Wayne Rooney og Rio Ferdinand, så dette er det største talentet han noensinne har sett. Han er i Østersund om Ian Bushnell, og ble sist sett kjørende rundt i gatene med kusiner sitt på taget på bilen. Ikke gått helt veien for han i Sverige heller. Norwich har rykket opp, det var jo klart for lenge siden, men litt spesielt med de, at de har spilt treningskamper mot Kings Lund, Lincoln, Luton, Carlton, Paderborn og Union Berlin i sommer. Alle har de rykket opp. Og så må vi også få med oss Aston Villa, som slo Derby på mandag. Rykket opp til Premier League igjen, det er gøy. Så du skoene til Jack Grealish? Nei. Det var sånne slitne sko, han har brukt de samme skoene siden han kom tilbake fra skade tidligere i vinter, og har ikke ville bytte sko nå, og vi kjenner jo disse fotballproffene, de bytte jo sko ganske ofte, og de så ganske slitte de skoene med Jack Willis laget til Birker Bjarnason da. Han fikk til Birker Grønn for å spille Premier League-fotball neste sesong. Han har vel kontrakt som går ut neste sommer, tror jeg, så nei, det blir stort å se Figo-gutten Birker på Terford og Enfield neste år, forhåpentligvis. En annen lokal gutt som har gjort det veldig bra. Lenge, og spesielt i går, det er jo Erling Bøsland. Ja, for en fantastisk prestasjon. Vinner 12-0 mot Honduras, men visste at de sannsynligvis kom til å vinne med flere mål. Og vi tenkte gjerne når de leder 5 minutter pause og Haaland hadde skårt 4 at her stopper det, men han ga seg ikke før det var han skårt 9 mål. Og det må jo være, altså når du, selvfølgelig så sitter du med en sånn følelse, ok, en fantastisk prestasjon av Erling Braut Haaland, det har aldri skjedd for at noen har skårt 9 mål i en kamp. Det var en brasilianer for 20 år siden som skårte 6 mål i en kamp, men så kom jo selvfølgelig rykten etterpå om kampfiksing. Nå leste jeg nettopp før vi gikk på her at presidenten i Honduras bekrefter nå at kampen skal etterforskes av FIFA for kampfiksing, men uansett hvordan det blir å ende opp med det, Erling Braut Haaland fra Bryne skårer 9 mål, og kan bli toppskår, eller blir sannsynligvis toppskår i U20-VM på de målene han skårer i en kamp. Det er helt vanvittig. Og de kan fortsatt gå videre. De kan fortsatt gå videre. Det er hvis om og menn vet at Saudi-Arabia må ta poeng mot Panama, og så tror jeg at Portugal eller Argentina må tape, men uansett så har Erling gjort seg vel fortjent til toppskåretitlen. Du, vi skal høre fra tidligere klipp med Erling Braut Haaland.